Det rart, vet du, fotbollsupportere har alltid fascinert meg, fordi de har en slags kultur for å mene mye, og så skjønner jeg ikke helt hvor de vil. Vålinga-supportere, noen sånn hjerneskadede mennesker vi har i Oslo, kan stå... Ja, men de kan stå under en match og rope ting som «Far og mor er søster og bror, mor er diamant, homo, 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 homo!» Ja vel? Men det, tror de at det hjelper? Tror de noen sier at en eller annen spiller går til å stoppe opp og si «Er det sant? Er jeg homofil? Er pappa broren til mamma?» Nei, det er... Og så kan de stå og rope ting som «Det er bare en by i Norge! En by i Norge! En by i Norge!» Nei, det er ikke det. Det er over 100 med bystatus. Og Bergen er den fineste av dem. Men, dere er faen meg høylytte mennesker, og jeg elsker dere for det. Jeg var på akvariet i dag. Jeg har jo ikke trommehinner igjen, altså. Det er jo barnehagetanter der inne. Herregud! Alexander og Joachim, nå kommer dere! Alexander! Jeg får lyst til å mose deg! Og kiden bare, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Alexander og Joachim, nå kommer dere!